Nei, jeg også. Skulle gjennomføre delmål, eller bruke samtalemodellen på bussen. Nei, det gikk opp til skogen. Feiga ut totalt. Så får vi se da om vi finner noen som kan plage ostogryta. Ja, samtalemodal testet til slutt på totalt ukjent. Før jeg pinglet på bussen så gikk jeg en runde med meg selv på gardian. Da har jeg funnet opp det her jeg bestemt lurt på om der skiltholdene har det, såpass kjedelig som de har det. Så, sånn at jeg tok rett og slett overfart en av dem. Jeg vet at, hei, du kan jo ikke stekke av det uansett. Du må jo stå der og holde noe skiltet. Det er jo som sagt jobben hennes. Så jeg fikk i gang en ganske god samtale med hun. Hun er for Alexandra. Og fra Polen. Jeg bodde i Norge og letet stunden, og jobben her for å stå og holde skilt mellom 6 timer per dag, uansett vær. Det var visst nok grusomt kjedelig. Jeg bodde i Spania og hjalp for den tid. Og selv om det var godt å være der, så var det ingen jobb å få. For det er masse arbeidsvidighet. Hun drømmer om å få en jobb som danselærer i Norge. Så, litt usikker på hva hun egentlig utdannet som. Jeg tror det har noe med koreografi å gjøre. Du har ikke fått noe mer da. Ja, hun bodde ikke i Oslo akkurat nå, for det var for dyr, så hun bodde enda plass utenfor Oslo. Fikk ikke helt meg hvor det var hen. Ja, men jeg klarte det. Jeg kjeta meg sinnssykt i magen. Jeg synes det er for ut at det er veldig enkelt å gå rundt og flytte seg selv, så snakker jeg en hensyn. Jeg har ikke prøvd å snakke i telefon. Så skal vi se om vi kan bruke det her til å dokumentere Dale Carnegie-feiden litt. Ja. Men nå skal jeg på pub. Dunkis. Og faen meg en uforkjent halvliter.